så er det noen da, som med og spiller Norges mesterskap. Og så er det noen som arrangerer Norges mesterskap. Og så er det noen som gjør begge deler. Og Frode Fagerli, hvordan går det? Nå går det ganske greit faktisk. Nå har jeg over average. Du har over average. Du nå er det fixed limit Omaha High-Low som jeg spiller, det der? Helt riktig. Utrolig hva man klarer å lese når det ligger en lapp foran deg på bordet. Når det ligger sånne fine brikker her. Så... Ja, det gjør det litt lettere. Det lov å ha med seg sånn regelbok og sånn også, eller det frowned upon? Nei, det lov, synes jeg. Det lov? Og snart, du har sittet på samme bord hele dagen, eller? Ja, faktisk. Og snart har det gått, da? Altså, du har over average? Jeg har vært nede i 14 000, så det har gått. Det litt høyt og lavt. Som vanlig I en dag I Frode Faglis liv? Ja, det kan du... Litt høyt og litt lavt? Ja. Ja, nei, det viktig å kjenne at man lever. Hvem det som Sånn mellom deg og meg, hvem det som skurken eller vanskelig spilleren å slå rundt bordet her akkurat nå? Altså, det veldig mange gode spillere på det bordet her faktisk. Her sitter det jo I hvert fall fire norgesmestere. Såpass, ja. Ja, da må det jo jobbes da. Da må du opp I ringa, Fagerli. Skal prøve på det da, vet du. Så vi ser hvordan det går. Lykke til videre. Takk for deg. Sånn det. Han I hvert fall med.